liv. Om her er liv, det fikk jeg beskjed om at det skulle ordne opp i. Så nå har jeg hatt med min E.coli-infisert vatten ifra selveste Ørstad. Der, er det, der ligger folk rett ut og spyr og pisser og styrer på. Jeg tok med meg en flaske, så nå driver jeg og prøver å forgifte alle bergensere slik at det skal ligge rett ut til dette cupfinalestyret. Skal vi ha en ørlite sjanse på dette styret her og vinne noen gullmedaljer på dette cupfinaledrittet, så vi nødde å bruke, ja, jeg vil kalle det litt sånn småskittende middel. Ta deg en sup av livets vann, så vinner nok Brann, skal du se. Her er det som regel stappa fullt med folk. Ikke en sjel, alle ligger hjemme, fått i sitt kjellens vidundervatten. God kveld, ja. Du heier på Brann? Så klart jeg gjør det. ÅFK? Det må jeg absolutt. Tror du det blir seier til Brann? Ja, jeg gjør det. Ja, hva har du tippa? Jeg tippa 2-1 til Brann, jeg. 2-1 til Brann, ja. Ja, ja, gratulerer med dagen. Du har tatt fullstendig feil. Ta deg en liten sup dette styret her, så. Ok, det er derfor, ja. Da blir cupfinalen meget oppegående, men du må beregne, skal vi se nå, ta deg en liten sup dette. Eneste avbare da, det er at du må beregne å ha TV-en på toalettet. Men, sola skiner, svetter til deg. Lykke til på cupfinalen. Livlig. Ja, der kom du ut, Jan, ja. Alt som skal inn, skal ut. Og det skal jeg bare fortelle deg. ÅFK vinner. 3-1. Ja, det tror jeg. Ha det godt! Eller det er ikke vits å rope, det er ikke en kjell. Nå er det Brann stadion neste. Der vet de det er trening. Nå er det om å gjøre å få ned de excellentflaskene der. Ørlite skvett dette styret her, for da vinner vi. Ja. Sånn, ja. Da er det siste flaska der. Nå er det fått stoffene på. Altså, dette styret her, det fungerer meget effektivt, altså. Fes i en lite slurk dette styret her nå. Da blir det fullstendig kvalm med by og drittet regn, det så det heller. Men det er problemet da, at du får ikke ta deg noe. Du ligger bare steiket rett ut. Så det vi sier til AFK-spillerne, at roter dere bort i flasken til Brann-spillerne nå, så er det 101 ut, altså. Da er det eneste måte å få ta seg noe i dine veier, eller dine veier, det er, da tar du en finger i kjeften, og så en finger i ræva. Greit? Og får ikke du spy da, da bare bytter du finger. Skjønner du? Det er akkurat det AFK-spillerne. For jeg har sett av og til at de bytter flaske og styrer litt i kampens hete. Åja, du skal ha din skvett, ja, ja. Da soser det fisk i dette her AFK-spillerne med, så det går ikke. Så nå, gutter, da er vattnet klart. Meget oppegående, ja. Nå er det i boks. Nå har jeg fått hele Brann stadion fullt infisert med dette E.coli-greiene. Se, her er ikke en måse engang på. Meget. Se dette styret. Faen, nå kommer den til disse toppene her. Hei! Ja, hallo! Nei, det skjer ikke noe slag. Vi driver og ser litt på dekket her. Men har du vært innom garderoben med noe? Nei, jeg har ikke. Nei, jeg kom rett hit. Hva har du i dunken? Nei, dette her er noe sånn excellent. Det er sånn sportsdrikk. Så jeg tenkte dere kunne få litt her på Brann stadion. Hvor du tenkte, ta det med. Altså, nå teler du med deg opp i styr og steg her. Og så smaker dere litt på det. Og så om dette kan være noe sånn cupfinalevatten. Så dere får. Ja, banketten. Men prøv litt før meg. Bare prøve smak, du godkjenner det vi sier. Så skal jeg ut på her og se litt det nå. Ikke ut på gresset? Ja, ut på gresset. Ja, det er fullt lovlig. Ja. Kompis! Ja da! Kom an! Nei, nei, det er greit. Jeg skal gå ut i. Her møter vi kun motbør. Det er greit. Det er jævla greit. Jeg skal faen ikke være her. Det er helt forbannet skrettet. Nå kjører man igjen. Han der er fint. Vi ligger med bak her. Her er vi brannsløkning. Hva er det over da? Hallo? Litt i! Her får han, ja. Da har jeg gjort min jobb for at AFK skal slukke brann. Det er steiksikkert. Tekst, ja!